Kaos. Eller egentlig ikke faktisk, for det her var en god morgen. En perfekt morgen. Perfekt for meg, sånn som ting er nå. Hører dere den lyden der? Her har hun tydeligvis ikke fått med seg at jeg skal vlogge. Når er sist du tilbrakt en hel dag uten telefonen din? Jeg kan i hvert fall ikke huske sist jeg gjorde det. Og det er egentlig ikke en mulighet heller, for jeg har ikke lyst til å være så utilgjengelig at ingen kan få tak i meg hvis det skulle skje noe. Og det er det jeg alltid tenker på hvis jeg legger igjen telefonen hjemme de få gangene jeg gjør det. Bare sånn, tenk hvis det er nå det skjer noe med pappa eller mamma, eller altså hva som helst da. Man har alltid den lille tanken. Men når man da først har med seg telefonen, så er det jo gjerne litt sånn, sjekk litt Instagram innimellom, send deg litt av Snapchat, alle de tingene der som tar bort fokuset fra nåtiden. Så jeg har vært litt sånn, how can I solve this? Well, now I know. Denne videoen er i samarbeid med Samsung og deres Watch 3. Og takket være den, som er en smartklokke, men også en treningsklokke, så skal jeg da tilbringe hele dagen uten mobiltelefonen min. Fordi denne her er koblet opp til telefonen, så jeg kan både ringe og sende meldinger med den. Så ja, når du beveger på deg, så kommer jo da skjermen opp. Den er ikke på hele tiden, for da suger den batteri. Det er jo ut som en helt vanlig klokke. Du kan bytte ut reima også. Men det er da altså en smart klokke som du kan ringe med og sende melding med og være påkoblet og ha masse apper på. Fancy schmancy. Dette er jeg jo vant til å ha bare treningsklokker og har vært sånn, smart klokker er ikke noe for meg, fordi der blir jeg enda mer påkoblet enn jeg allerede er, og det orker jeg ikke. Men nå skjønner jeg jo at det kan hjelpe meg til å bli litt mindre påkoblet. Og det er digg. Og det skal jeg jo virkelig få teste ut i dag. Hei, det er meg. Tusen millioner takk til Samsung som er med på dette her. Dere som ser på nå, dere er jo med på YouTube-reisen min, og dere vet jo hvor takknemlig jeg blir når dere liker og abonnerer hele den biten der, og ikke minst kommenterer. Så når jeg får med sponsorer som har lyst til å være med og hjelpe meg til å lage innhold, så blir jeg sånn, tusen takk! Så Samsung, tusen takk! Ok, let's get on with this day! Først ut nå, Erner i byen. Er vi heldige, så får vi oss en koffeinfri kaffe på veien, og kanskje litt julepynt. Yes! Og hvis jeg ikke allerede har sagt det, velkommen til en ny video. Jeg kom på når jeg kjørte hjemmeover nå at jeg fikk melding i stad, ikke på telefonen, på klokka, at Kolonial har kommet med matvarer. Så da får jeg alltid litt sånn pakkeren, for jeg føler liksom ikke at de matvarene burde stå ute, men ja, nå ble det bare en liten time da. Så er det bare meg som synes det er helt sykt luksus å få matvarene på døra. Noen synes kanskje det er litt sånn for jålete luksus, men jeg kaller det smart outsourcing. Sweet home. Det er veldig deilig, sånn som nå skal jeg hjem, som sagt, og jobbe. Jeg skal sette meg ved PC-en, eller jeg er jo hjemme. Og jeg føler at når jeg ikke, fordi når jeg har telefonen, så er det ofte sånn, hvis jeg går fra et sted til et annet, så er det sånn, ok, da kan jeg sjekke mailen, og så svarer jeg på den mailen mens jeg går her. Mens nå var det mer sånn, jeg gikk rundt, gjorde det jeg skulle, følte at jeg klarte å være litt mer til stede.
Mens når jeg setter meg ned foran skjermen nå, så dykker jeg inn i skjermen. Inn i PC-en, inn i mailboksen eller whatever. Uten at jeg kanskje sjekker telefonen hele tiden. Med mindre det er noe da. Men da ringer jo klokka. Og det tenker jeg umiddelbart at egentlig er ganske digg. Bleier! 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 Hashtag my new life. Nå mekker jeg lunsj, jeg vet ikke om dere så, eller lunsjfrokost, jeg vet ikke om dere så det på den der innledende filmrullen min, ja, men der lagde jeg litt frokost til meg også, cottage cheese med noe yoghurt og noe greier. Men så rakk jeg ikke å spise den, og nå når jeg kom hjem så var jeg sånn, da har jeg lyst på noe godt godt. Så da satte jeg den i kjøleskapet, og så får det bli ordentlig lunsj nå, lunsjfrokost, og det blir da brødskiver med fiskekake. Altså, lenge leve fiskekake. Det er så godt. D-vitamin, muy importante, spesielt i alle måneder som slutter med R. Det er det altså dråper, ganske upraktisk egentlig. Åh, se her da! Det ser ut som det er sånn hjemmebarnehage. Så hyggelig. Sånn er jeg Sylvester. Jeg har ikke sanket så veldig mange skritt i dag, og jeg skal ikke trene, fordi greia er at jeg har hatt brystbetennelse i typ 1,5 dag nå. Og de som har hatt det, vet hvor jævlig det er. Altså, jeg har vært helt sånn sengeliggende. Man klarer liksom ikke å gjøre noe, for i hvert fall jeg har så vondt i kroppen og i puppen. Men i dag er jeg heldigvis bedre, og det er så deilig. Men jeg skal ikke trene i dag for det også, men da tenkte jeg at jeg kan i hvert fall sanke skritt. Hvor dere vet hvordan det er når du har den skritttelleren på hånda, så har man liksom lyst til å få den opp til i hvert fall 10.000. Og nå er den foreløpig på 2.860. Nå var det en postmann her på døra, og jeg tror det er høretelefoner. Ser du? Ser du? De ser ut som sånne små bønner som man har i øra. Skal vi se her. Så hver mandag fremover, vi starter i morgen, så kommer jeg til å dele en hjemmetreningsøkt på min Instagram. Og hver mandag da, i kommentarfeltet, så kan man vinne sine helt egne buds live. Jeg merker at den er der, men bare fordi han sitter godt, hvis du skjønner. Veldig viktig å gjøre sånn her mens jeg snakker. Chocolate like Christmas. Everywhere you go. For til kjæresten min sin ser litt rar ut, men det står jeg greit til. Og så en bønne i hver øre. Hvert øre. Skal bare høre på musikk og dykke inn i min egen verden. Når jeg hadde perm og sånn, så hørte jeg jo logisk nok veldig mye på podder. Og det er jo bra, men samtidig det er så mye input hele tiden. Input, input, input. Så i det siste har jeg blitt glad i å bare gå og høre på musikk. Eller bare ikke høre på noe, og bare ha støydemping, og bare liksom være litt min egen boble. Jeg har tro på, jeg skal prøve å liksom bare være litt mer. Ikke alltid liksom holde på med noe. Ref det jeg gjør i dag da. Styre unna mobil og bare lande litt mer. Nydelig altså. Folk kommer til å spørre om jeg har øredobber i, vet du. Det er en ny type øredobler der. Yes. I'm a trendsetter, you know. Gjør seg ikke selv. Sylvester, I'm coming for you. Altså, det er altså det hyggeligste i hele verden å hente i barnehagen. Ah, lommer! Det var to dådyr, eller rådyr, eller hva det heter nå. Thank you.
9468 skritt. Da satser jeg på at jeg kommer meg opp på 10.000 i løpet av dagen. Klart det, Sylvester. Så passer det seg å gjøre noen stretchingøvelser, og de jeg viser dere nå, det er på en måte mine favoritter, eller de jeg pleier å like å gjøre når jeg ikke har noe annet å gjøre. Hviledag eller treningsfri, sånn som i dag, betyr gjerne å få inn hverdagsaktivitet, gjerne 10.000 skritt, pluss litt stretching eller noen kjerneøvelser eller et eller annet. Ja, og det får mamma ofte til. Skal du gå og ta kamera nå? Da driver kjæresten min og legger ungen. Og jeg rydder, oi det var hisselys, slash, momse litt, altså den her, er så god. Skulle før i tida så hadde jeg så sjukt sånne, ikke sjukt strenge regler, men veldig sånn, spiser ikke godteri i uka, punktum, men nå er det sånn, ja ja, hvis det er der så spiser man, sånn vet du at det er. Ja, do as I say, not as I do. Jeg drev og leste litt om, det her med smarttelefon, jeg kaller researcha litt til den YouTuben her. Og 99% av alle oss mellom 12 og 49, vi har en smarttelefon. Det overrasker meg ikke. Men vi sjekker den i snitt 150 ganger i løpet av dagen. Og i snitt igjen da, så bruker vi 4-5 timer på skjermen, altså på mobilen, hver eneste dag. Altså sånn, ok, da har jeg fått 4-5 ekstra timer da, i dag, fordi jeg har kuttet ut mobilen. Det blir jo litt feil å si det sånn, men samtidig ikke, hvis du skal tro statistikken. Og altså, når jeg tenker meg om, når jeg har telefonen der, så sjekker jeg den jo relativt ofte. Nå er det jo jobben min, så jeg kan skylle litt på det, men det er vel ikke alltid det er sånn superviktig, det jeg sjekker. Klokka er snart 7:30. Jeg er ikke så gira på å lage mat, så da blir det sushi. Sushi. Da, dere, er det verdt øyeblikk på tide å zone ut fra denne dagen. Skal vi se her, klokka er, og jeg endte på 11.000 skritt. Det er ikke verst. Fornøyd med det, så finnes det et mer kosete outfit, ser jeg bare. Jeg trenger liksom ikke nødvendigvis en sånn hardbarka pulsklokke lenger. Det er enda viktigere for meg å ha dager sånn som i dag, hvor jeg kan være litt pålogget ved at jeg på en måte kan ringe ut og motta samtaler og sende meldinger, men at jeg ikke hele tiden har den telefonen der og sjekker og liksom er på den måten da. Fordi det er jo litt sånn avhengighetsskapende, og du tar fokuset mitt bort fra her og nå, og det er ikke hensiktsmessig hverken på jobb eller når jeg er med Sylvester. Så en dag uten mobil har gått overraskende bra. Altså, by all means, det er ikke sånn at jeg kommer til å slutte å bruke mobilen min, men jeg kommer definitivt til å fortsette å bruke klokka som et verktøy på de dagene jeg trenger å koble av, og bare, ja, bare være da. For selv om jeg liksom har mobilen et litt annet sted og tenker sånn at jeg skal ikke sjekke, så er terskelen litt sånn lav for å gjøre det. Og det er litt synd. Andre ting jeg liker ved den klokka her er jo spesielt den helseappen, altså Samsung Health. Der du blant annet måler skrittene dine, du kan registrere treningsøkter, kaloriforbruk i løpet av dagen, og ikke minst du kan måle søvnkvaliteten din og stress. Så du kan altså ta en sånn test for å måle stressnivået ditt akkurat der og da.
Tusen takk for at du så på denne videoen her, og en mega stor takk til Samsung som har sponset videoen. Jeg setter så sinnssykt stor pris på det. Takk for at du motiverte meg til å teste en dag uten telefon. Takk for at du gjorde det mulig å ha en dag uten telefon. Takket være denne fantastiske klokka her. Så håper jeg du som ser på blir med på julekalenderen vår i desember. Det kommer i hvert fall en ny hjemmetreningsøkt nå hver mandag fremover. Og der kan du vinne disse her. Disse små bønnene, så anbefaler jeg deg å følge med på den. Eit, over og ut, nå skal det mediteres. Musikk